Hei, folkens. Hvis dere lurer på hvorfor jeg har det sånn, så er det på grunn av dette. På grunn av dette skjer. Hei, det er ikke dette. Hei, Nyeko. Hei, jeg skal ikke ha på normal. Oi. Så, jeg vet ikke hva som skjedde med det, men ja. Du kan jo få se what I'm doing. Oh yeah, I have full iron, /PvP. Oh yeah, I'm gonna PvP now. Are you sure you want to see this? Er dere sikker på at dere vil se dette? Dette kommer til å bli mye vold. Her vil dere virkelig se meg, du. Da får dere lov til det. Kom her da, noob. Wow, han er faktisk god. Wow, jeg dør jo en fyr uten ting i gang. Jeg dør en diamond sword. Diamond sword. Jæl. Hashtag. I don't want to see more of this. Noob. Nå skal vi spille litt survival games. Hvis vi finner det. Ja. Survival games! I'm on. What we gonna do? I want to join it. Oh yeah. Dragon. These are good out. We go in the middle. Remember me? I don't know you, who you are. I need you, and you. I get a sword. I think it's sword. I'm gonna kill you now. Kill her. Nei. Shit. Nei. Don't see me, please. Løp! Ah!
Ja! Nei! Magli, hva er den igjen? Det går ikke an å se det engang. Åk. Seriously. Ronald's Blackfoot's boat. Han har diamond! Han har diasverd. GG. Makren! Han så jeg når jeg prøvde å filme. Makren, velkommen! Han er selv skinner. Ja. We are brothers. We are brothers. Screech. Hello. I've done a screenshot. Oh yeah. Screenshot. Up to camera. Up to camera. Oh yeah. Oh yeah. Wow. Okay. Screenshot. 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 Oh yeah. Screenshot. Screenshot, dude. Screenshot, screenshot. Screenshot. Oh yeah. Jeg har møtt meg selv, folkens. Makeren er meg. Kult. Makeren. Og shoutout. Shoutout til Makrin. Okay. Hallo. Kanskje jeg da. Spaggy Heddy. I want to try that. I'm on. I'm in the game. Whoop, whoop. Four. Den vil jeg ha, den vil jeg ha, den vil jeg ha, den vil jeg ha, og den vil jeg ha. Jeg fikk en ting. Kom deg med, kjemme! Oh yeah. I am drowned. Jeg hacket ikke, jeg tok en ender pearl. Og boom, så var han borte. Siste gang var jeg skikkelig uheldig. Han fikk et dumb sword siste gang. Jeg tenkte å starte med en ny serie. Survival Games. Au! Jeg skulle virkelig ønske at jeg hadde Ender Pearl. Kult. Makrin again. I'm with a screenshot, man, dude. Oh yeah. Grandolf and you. Yeah. Skal vi ta en siste runde? Ute en runde til. Makrin, hva kan man ha? Nei, det ser ikke ut som det er noen som har mange seg, den er bare 5. Ja, tusen takk for det, Soppa. Dette var Survival Games. Whoop, whoop. Det er Spitty. Spitty. Han kommer til livet igjen. Ja, sett. Get ready for den episoden. Spitty går og løper rundt omkring. Ja. Tusen takk for... Hvordan får vi en players? Det var bedre. Veldig. Nei. No! Kom deg! Kul. Det med ny ting. Bang, baba. Nå, før jeg avslutter videoen. Helt.
Hva gikk til det her nå? På den Extremecraft-serveren. Blablabla, bry meg ikke om det meldingen. Så kan du faktisk få tomme flasker. Kan du faktisk få penger. Slash. B. Så du er bare nødt til å få masse sånne, og så bare drikker du det. Så hvis jeg bare drikker Potion of Slowness, trykker jeg der. Så mister den, og så får jeg 1 kroner for spillet to you account. Og da kan du kjøpe ting for både survival games og andre kule greier. Yeah, tusen takk blir så bra. Jeg er trollmannsleiren min. Trollmannsleiren. Tusen takk for det, så bra. Ha det bra!